Har vi deltagerne klare på startstedet? Dagens prøveløp, kjør til start! Klar! En, to, kjør! Da fikk vi omstart, omstart tilbake. Er omstarten forårsaket av en, Billy Bob D, Markus Totland Odland. Vi prøver på nytt. Klar. En, to, kjør. Har vi passert første 500 på varmblods 22,1 og kaldblods passerer på 49,7. Tusen meter varmblods 21,4. Og 1000 meter kaldblods 48,9.
Da løpsbanen åpnet for oppvarming.